Og sånn var det at Ruben ikke er på jobb i dag, for han er syk. Eller, som han sendte meg melding klokka 6 i dag til morgen. Fuck deg, Ruben, mener jeg. Jeg har vondt i Holsen, jeg har ikke lyst til å gå på jobb i dag. Det er bare greit, du skal få fri i dag. Skal vi tenne et lys for Ruben? Blaze it for Ruben, ass. Oi. Så vet du hva? Da spiller vi vår favorittserie, og spiller inn i hvert fall Pixelmon uten Ruben, for det er deilig. Det blir liksom, det blir ekstra deilig. Ja, for nå kommer han til å klage med, jeg vil ikke være med! Det er ekstra favoritten han ikke får være med. Ja, så mitt oppdrag i dag er å levele opp Fangert, han var level 43. Så jeg var og drepte igjen, han var straks level 44 da, så jeg gjorde det rett før vi startet, fordi jeg ventet på sånne. Og så fant jeg en boss, og så fikk jeg en mer candy til, og så brukte jeg en mer candy, og så fant jeg en mer candy til etter å ta en boss. Så nå er straks, skal vi se, Fangert... Ja, ok, han kommer level 46, og så skal han gå rett til 47. Målet mitt er å få Fangert opp i level 51, fordi da kan han lære et nytt move igjen, siste move. Og det har Maja Premi testet også før, på en annen server. Ja. Ja, og det er mulig jeg skal gi en teleport, så jeg slipper å ha kadavra med meg overalt. Nerd? Ja. Det låter veldig litt snart. Du spiller på egen tid og tester ting og sånn? Ja, det er 5 minutter før vi starter en video her. Ja, jeg vet. Så jeg vet ikke om det er egen tid, det, eller? Nei, egentlig så er det ikke egen tid engang. Teknisk sett så får jeg betalt for det. Det gjør du. Faktisk. Så det er innenfor. Hva er det dere skal i dag, gutter? Nå er det 2 leveler igjen på Pidgeot. Nei, vent. Ja, han er jo Pidgeot. Ja. Nå kan jeg gjøre noe helt annet. Kan jo få det med level 50 da, gjør den klart ligaen allerede nå da. Ja, det er sant, men jeg har lyst til å egentlig finne... Jeg har lyst til å finne sånne der ting til å ta sånne der alter for å få spåne en sånn... En legendarisk? Legendary. Vi vet at det er måltresalter i Bemesa-platå i hvert fall. Ja, og da var det veldig gøy å prøve. Det er bare å gjøre det hvis du ønsker det. Men det kan hende det tar litt tid før man finner dette alteret da. Nei, det er jeg vet hvor det er. Nei, ikke alteret, men... Vet du hvor det er? Nå er orbs, da må du gå til det på bosser, tror jeg. Den orben kan ta litt tid. Altså, Ruben har en orb, da. Ja, vi vet om... Jeg sjekket, han har ikke. Nei, han har ikke orb, da. Eller da har han gjemt den, i hvert fall. Nei, det er ikke mulig, det er Ruben vi snakker om her. Ja, det er sant. Men, ja, vi har visst om den er lenge. Men det er sånn problem at du har ikke orben, vet du, så det gjør det litt vanskelig. Ja, nei, alteret er ikke noe sjeldent, egentlig. Nei, vi så jo, jeg har sett, det var kanskje den andre gangen når vi spilte på den andre serveren, way back. Så fant vi Articuno-greier og isbiom. Ja. Så jeg tror ikke det er så veldig sjeldent, du må bare finne biomen. Men hvor er det Zapdos-greier da? Hvis du tenker... Det er lightning, liksom. Ja, altså hvis du tenker i hvert fall... Hvordan det var i Gameboy-greiene, så var jo det... Hvordan var det da? Det var jo sånne anlegg, sånn... Ja. Det er ikke noe fabrikkanlegg i spillet her. Nei, det er jo ikke det. Nei, det er ikke. Så det... Jeg vet ikke. Bra løs, Preben! Ja. Kanskje det er der jeg er nå, i... Savannah. Det er faktisk veldig mulig når jeg tenker over det. It might be in the Savannah. Just keep my eyes open right now. Kanskje jeg ser noe. Det er så deilig å fly på en sånn der shiny Pokemon, jeg må bare si det. Fuck deg. Kanskje... jeg fant en Pokemon da. Det er nice. Kom igjen, Fangert. Everstone. Det er sånn der... Den vil aldri utvikle seg. Ja. Så hvis du vil for alltid ha Pikachu, så kan du det. Så slipper du å trykke decline hver gang han prøver å levele. Ja, ok. Nei! Det er egentlig ganske unødvendig da. Ja, det er litt chill da. Du slipper å tenke på det. Du slipper å komme til å tenke på det en gang. Ok, Fangert er faktisk min favoritt-Pokémon. Men han har den eneste som har en perfekt nature nå. Men det er 51. Nå er min Fangert 47. Kommer seg gradvis oppover her til å bli 51. Det er bra da. Jeg tenkte, kanskje det er siden Ruben ikke er her i dag. Kanskje det er dagen alt går vår vei. Det er mulig, og jeg tror min Heracross kommer til heftig opp til level 61 nå. Og så plutselig så spawner det 3 legendaries, og så... Åh, Ruben kan ikke få han! Nettopp. Nei, men jeg vil at Ruben skal være her, for han har dibs. Nei, til meg. Det er sant. Men hvis det skulle spawne en legendary nå, så er jo fortsatt du dibs på neste roll. Ja, det er sant. Det er Ruben sin første som jeg har dibs på. Ja. Jeg lurer på om jeg skal fullføre, eller prøve å lage tak på huset mitt i dag. Skal du spille Minecraft? Du må til... Jævla cringe, Preben. Scheiter. Åja, ok. Er det noen som tror at man kan fly på han eller ikke? Jeg tror ikke det. Du kan ri på han da. Ja, det kan det. Du kan, oi, det går fort. Se Preben. Han har jo vinger da, så han, altså... Ja. Det makes sense, bra. Ja, men se hvor fort det går da. Det er sånn speed boost-ting. Du kommer jo faktisk til å dø. Du har jo ikke kontroll. Jeg har jo kontroll. Plutselig så er du ut for en klippe, og så bare... Nei! Jeg sa det. Told you. Told you. Ok, det gikk litt for fort. Han var litt for bra. For deg. Jeg synes det er gøy, Ruben, ikke? For da får ikke han... Da får han høre om den fantastiske historien som skjedde med meg her i helgen. Hva skjedde i helgen? Nei, jeg er faktisk litt spent. Hva skjedde i helgen? Det var skikkelig dramatisk. Jeg var på offroad-land, sant? Oi. Dette blir jo da en stund siden. Det var i vinterferien. Så... Var på land, gutta boys! Som nerds! Som var egentlig meg. Ja, så på vei hjem da. På vei hjem, søndagen, sent. Kommer og tenker at ok, skal hjem, egentlig rett hjem og legge meg, så perfekt til å våkne dagen etterpå. Og så er det glatt ute, kjempeglatt. Mino kjørte samtidig som meg, eller rett før meg da, og han sendte melding at det var glatt liksom, og måtte passe meg skikkelig og sånn. Så hyggelig. Ja. Han passer på, er hyggelig fyr, vet du. Selv om han bare stakk før meg. Og så er det masse biler som, sikkert masse lokale folk, sant, som bare kjører og går i 20 kilometer fortere enn meg, så jeg slipper jo de forbi, sant. Litt sånn søndagstur, siden det tross alt var søndag. Du er en pensjonist når du kjører, for å si det mildt. Ja, jeg liker å ha, liker trygghet, ok? Du liker å kjøre 20 kilometer i 80-sonen. Det er å ta litt i, men ok. Men det er ikke så langt fra sannheten. Eller var det fake news? Jeg vet ikke. Jeg tror det er fake news, i hvert fall. Very fake news. Så nesten ut på E18, det her er jo i Omle, sant? Så det er jo langt ute i hytteheita. Rett før vi kommer ut igjen på E18, så plutselig så er det, så er det en bil som står midt i veien. Og litt lenger foran der igjen, så er det plutselig flammer og røyk. What? Og bare, hva er det som skjer? Så er det en bil som har tatt fyr! Midt i veien. Seriøst? Ikke en Tesla. En sånn her varebil-type... Ja, en sånn liten Caddy. Det er sikkert forsikringssvindel. Tror du det? Nei, ja, han har sikkert noen drugs oppi der. Nei, han har sikkert... Han måtte få noen penger. Forsikret bilen. Tenner den på. Men han tok fyr. Midt i veien. Og så var det kun den bilen også. Og det var sånn her... Det var så rart, for bilen bare sto... Den sto i vårt felt. Den har kjørt forbi oss. Det var en av de der madmenser som bare flytt deg! Skal forbi! Skal hjem! Sånn. Kjøre 85 i 80-sonen! Crazy! Og så bare plutselig så står der i fire flammer. Og det er fyrverkeri, og ja, folk står der bare... Ja da, så det skulle skje. Vi kom jo ikke noen vei, sant? Og altså, brannvesenet var jo der kjapt, og det gikk bra med fyren og alt sånn. Han hadde kommet seg ut, men... Bilen hadde bare antent, sånn helt random. Noen ganger så er det bare litt for litt. Du må si sånn, oi, her er en sinne... Nei, den der. Bilen bare, yo, jeg er varm, så nå tar jeg og brenner. Skikkelig, ja, det var det sykeste. Og så... Actionfull hverdag. Ja, skikkelig action. Men det som brannvesenet skulle rydde opp og sånn, så var det en dude som sto sånn to biler bak og sånn. Han gikk jo... ned, sant? Uten refleksvest, det var skikkelig sånn her badass, og bare, jeg ville ikke bli sett i mørket. Så gikk han ned, så gikk han første gangen garantert ned for å liksom prøve å finne ut, ja, hvor lang tid tar dette her, eller et eller annet sånt, sant? Bare går det bra med folk, men samtidig finne ut hvor lang tid det tar. Ja, han skal hjem. Ja. Og så gikk jo det en stund til, sant? Kvarter 20 minutter, så gikk han ned igjen. Så tenkte jeg sånn, ok, dude, det er ikke vits å gå ned og mase eller noe sånt. Det er bare til å sette seg ned og vente. Kom han opp igjen, så gikk det sånn kvarter 20 minutter til. Så gikk han ned en gang til! Altså, er det mulig? Han var garantert fra Oslo. Det er sånn her, jeg har veldig viktige ting jeg skal hjem til. Kan jeg være så snill og få komme forbi? Sånn type. Jeg skal spille bridge. Ja, jeg har James venter på meg. Altså... Er det mulig? Det der var bare... Åh. Kan de ikke bare brenne bilen et annet sted? Ja, det var sånn. Jeg bare tenkte, ok, det der. Ja. Jeg var James, ass. Fuck, hva da? Men... det er action for det her på deg, da. Litt action, ja. Selv om, selvfølgelig... Du glipp av eksplosjon, da. Nei, det var eksplosjon. Og det var... Ok. Ja, det var, men det var litt sånn... Det var ikke Michael Bay-action. Det var mer sånn... Puff! Ja, Michael Bay får et glass til å knuse. Altså, ja, det gjør de fleste, sånn, da. Til å sprenge, mente jeg. Ja, ok. Ah, det var en liten Sondres mindblow nå. Glass kan bli knust! What? Er det sant, alle sammen? Men det er kanskje litt bra at ikke det faktisk er sånn, at det er liksom 500 meter radius, og ja. Det var dritfett, da. Tar tak i dørhåndtaket. Det hadde jeg sett på. Det hadde vært litt artig, da. Prøvd. Sånn, alt du tar på en hel dag, bare sprenger. Ja, for all del. Men altså, sånn... det sto jo folk der nede, med bil mens han brant, sant? De sto jo... Ikke alt for langt vekk. Kanskje 5-10 meter. Du var sikker på at du satt og ventet på ditt av det. Du satt og filmet det. Ja, alt. Got it on tape, boys! Ja. Neida. Smile to the camera! Jeg satt faktisk og tenkte på det også, sånn her. Det føltes ikke helt riktig å plutselig snappe det og sånn. Why not? Jeg vet ikke, bare... Du gikk litt på de bra snapsa, du! Amatør! Nei, jeg var ganske langt vekk. Amatør! Du hadde ikke sett det uansett. Nei, jeg hadde gått ut av bilen, jeg. Og spurt. Løpt frem og bare, du skal ikke hjelpe, du skal bare snappe. Nei, jeg skal snappe, og så skal jeg spurt. Er det ferdig snart? Jeg må hjem. James venter på meg. James! Tatt en snap og bare, her står jeg. Her må jeg vente. Fy faen, ass. Faen, jeg tror de er. Vet ikke hvem jeg er, eller? Oi. Ja, ja. Jeg fanger han syv bare til, ja. Why not? Yes, du skal ha han. Ja, jeg har ikke begynt å trene den jeg har, så... Den jeg valgte ut, da. Så bare, hvorfor ikke? Jeg skal gjøre ferdig Fangert denne episoden her, så da er det sånn bare... Må jeg nått fangen mens jeg ser den? Får jeg litt ekspa Fangert på det, jo? Jeg gjør det. Ja, ja, du får ekspa Fangert på nå. Ok. Det er veldig chill for min Fangert. Hvis jeg skal fange noen, skal jeg bare bruke han, og så får han... Gradvis blir han sterkere nå. Han skulle gjerne hatt en level 100, liksom, men... Jeg kan ikke trene den, for han har ikke noen move som dreper. Sånn sett er den ubrukelig. Nå var det Fangert vi snakket om, sant? Ja, Fangert, ja. Men han kan jo trene ved å... Jeg trener med å bytte den til Herocross, så jeg også trener opp samtidig. Du skulle lånt... Oi, Death Voice... Hvordan er det blitt 14 år, eller? Ja. Tilbake til... Du skulle ha lånt, ja. Jeg har vært på LAN, sant? Så da... Jeg skulle gjerne ha lånt Expershare, det jeg drømmer om å få den, men... Ja, men kan du ikke bare låne den episoden da? Nei. Å nei, ok. Vi kan ha den. I want to get it myself, gleden blir større. Men det er din, Preben. Du fikk en, du vant den. Ja, fair and square. I want my own. Strekk ut en hånd, sant? Men det er en gang. Du bitch-slapper hånden min. Herocross level 62, bra, flink Herocross. Jeg trener og fanger tog, ikke sant? Det er jo sånn sett bare en switch da, så det tar jo ikke så lang tid. Ja, ikke sant. Fanger er 49 nå, det er 2 level til, det går ganske kjapt. Og jeg får jo forbedret min kjære, som sagt, min kjære... Hva er det her for noe der? Min kjære Heracross og, så den blir en bedre Pokemon. Den driter jeg, den stopper jeg aldri å leve opp, liksom. Ja, min Tyranitar, jeg aktiverte det igjen, den her levelingen. Ja. Jeg stoppet jo egentlig på 69, men så tenkte jeg, nei, det er bedre. Og plutselig så kommer det Legendary, sant? Så da er det greit å ha en ny... Kjekt å ha e-bok, man skal stå imot litt. Ja, sant. Det er veldig chill å være trene hjemme, for det er egentlig der det er veldig mye Pokémon rundt i en plane der. Ja, masse trenere og... Ja, det orker jeg ikke, for jeg har ikke ekstra selv. Men det har vært veldig chill å bare drepe trenere, egentlig. Jimmy Potatoes. Da har vi oppdaterte potaten, det må være nye poteter. Poteter er den chilleste maten vi spiller, ass. Ja, jeg tok og stjal fra Ruben, siden han ikke er, så hehe. Jeg planter på nytt igjen, ass, jeg er ikke helt... Ja, det er bra. Du har gitt å lage egen farm enda, antar jeg? Jeg har en sånn minifarm rundt. Av en eller annen grunn så har det sprengt ute i hagen min. Så det er vann, jeg tror jeg skal ta oss og rydde opp der en eller annen gang. Men det ser litt sånn rart ut. Men ikke ennå. Ikke helt ennå, nå skal jeg prøve å ordne tak. Sånn at det ser litt decent ut. Nå har jeg funnet en sånn annen type Pokémon-sykehus. Ja, det er to av det. Ja, litt sånn hyttete ut. Ja. Der er sånn PC også. De PC-ene hadde du skaffet deg Silk Touch. Nei, ikke ennå. Jeg tror jeg må få tak i en silkjørs, for jeg skal ta med en som PC. Hvor jævlig han fucker meg opp med der, da? Oi, sånn. Å, shit, Fangert er noen level. Han mangler ett level til. Ett level til, så er Fangert klar! Nå trenger jeg aldri ha med kadabra igjen, for da skal han få en teleport. Oi, spoilers! Spoilers! Ok. Det var et eller annet som ble snakket om en gang, om at i de der spøkelsestårnene så kan man finne noe... Helt øverst, så er det bare right-klikket, så er det item der. Helt øverst? Ja. Det er gjerne sånn her svart... Du ser det ikke, så du må bare right-klikke på det, liksom. På den steinen som du står på nå, mest sannsynlig. Åja, you found TM Tri-Attack. Ja, ikke sant? Ah! Så hver gang jeg ser sånn tårn, så bare gå på toppen og hente TM i hvert fall. Anbefales! Det var nytt for meg. Gratulerer. Bare hyggelig. Da har jeg gått glipp av et par TMs da, for å si det sånn. Ja, det er ikke alltid jeg gidder å gjøre det. Men jeg burde egentlig gjøre det. Ah, 50 ganger jeg hopp dette ned der forbannet taket, det er jo... Ja, jeg skaffer... Det er ikke lett, det greiene. Jeg skaffer meg feather falling. Ja, det vil jeg ha. Det ble egentlig hatt for lenge siden. Jeg er level 43. Ja, lage seg et par dia-sko og lage for feather falling. All den flyvinga, det er så mange ganger jeg har bare trykt feil. Ja, det tror jeg på. I hvert fall med deg. Ja. Din fjimsefjams. Ja, jeg har fjimsefjams da. Det var flere ganger, så jeg bare gjorde det. Laget feather falling 4. Ble ferdig med det. Og siden den gang så har jeg ikke dødd av et eneste fall. Du har dødd ned mange ganger, eller? Det er ikke så ofte det skjer, men det har skjedd. At jeg er litt sånn uvøren. Hvor mye er det Fangert mangler nå? Er han over halvveis? Oi, han er en slags farlig her. 51? Ja, straks 51. Det blir veldig bra. Da skal vi ta en battle, Preben, hvis jeg er klar for det. Fy faen, bare bruker meg på den måten her. Ja. Ja. That's what friends are for! Slapp de assen, og backstabbe de. Aha. Så skal jeg over Deep Ocean nå, tror jeg. Du har bare lyst til å finne en luge, du. Jeg har bare lyst til å finne noe legendary. Da hadde det ikke vært deilig da når Ruben kommer tilbake i neste episode, og så bare er alt snudd på huet. Ah, det var kult. Ah, det var faktisk dritchill. Ok, nå Preben, har jeg fått ordnet. Har du en Pokemon med teleport? Ja da. Jeg skal bare få kadavra med. Jeg skal ikke ha lenger. Jeg skal bare hogge ned det treet her. Fangert! It's your birthday! You're gonna learn a new move! Woohoo! Fuck deg, den sau! Fangert bare fuck. Fuck Fangert. Han skal jo bli enda mer viktigere i mitt lag. Han tar i det kadavra og sier fuck, for han har ikke lov til å være med på eventyr ever igjen. Jeg skal faktisk gå og slette den, for jeg hater den. Slett! Wow. Det her er... Brutal. That's too far, man. Du har plass i PC-en. Nei, nei, nei. Nå er jeg i Ocean. Kom igjen, litt i Deep Ocean. Han er der, ja. Bra, Jølluke. Oi, skje med den pølsa i vannet der, da. Hva er det for noe? Det må være en sånn gigantisk val. Er det Bratini? Nei, det var en stor pølse. Oi, shit, da! Herre... Wow. Fang han. Der må... Går det an å kaste baller ordentlig her nede? Hei! Det så skikkelig teit ut. Pølsa der. Ok. Nei, altså. Wailord, ja. Ja, det er en Wailord. Skal jeg bruke Bøyman da, sånn. Ja, han har teleport. Jøp. Ok. Gå og Fangert. Accept. Nei, det er klein faktisk, så jeg skal se. Skal jeg fjerne alle de andre, eller? Nei, det går bra, for kan man løpe fra battling, kan man ikke det? Jo. Sånn. Så bare bruke teleport. Teleport. Nei, nå faen, vent da. Ja, jeg bare går og bytter Pokemon, ja, sånn. Sånn. Bare fortsett å bruke deg. Ja. Sånn. Ha det bra. Det var det. Good game. Ble det uavgjort? Ja. Ja, det går bra. Uavgjort er lov. Takk for kamp, veldig hyggelig. Da er spørsmålet, er Fangert... Håper jeg ikke driter oss ut da, etter vi tester det her da. Alright, confirm, Fangert funker, han har nå teleport. He's my bae. Er ok, yeah. Åpne opp Åpne opp en plass da, det er noe nytt. Livet er bedre nå, som Dennis. Nå prøver vi på kunst her. Hva, man bygger taket ditt? Ja. Slash, jeg bygde meg en slags trapp for å komme opp og... ja, hva skal jeg si? Bygge videre på taket da, fra undersiden, sant? Og så ble jeg litt... skal se om jeg får til noe fett. Sånn? Ja da. Går det bra, eller? Ja, det ble... Jeg vet ikke, jeg. Det ble kanskje litt trangt å gå forbi her. Jeg vet ikke. Det var det huset. Eller du kan oppdage det... Du kan oppdage det når du kommer hjem. Skal heller ta det ned. Jeg vet ikke. Hva det har gjort? Og der er det en ultraball. Oi. Hva er det? Pashoberry. Æsj. Kjedelig. Jeg har ikke funnet en eneste ultraball, jeg. Nei, det er første gang jeg har sett det av. Jeg har bare funnet pokeballer. Ja. Ruben var en ultraball. Ja, stemmer det. Og der er det en seiter som er litt grå. Litt grå seiter? Er det... Ja, det var ikke sjelden i hvert fall. Det er bare R-box her. Fuck dere R-box, jeg har ikke lyst til å slåss mot dere heller. R-box. I don't wanna train against you, R-box. You suck. You suck so much. Det er bra XP for dere. Ja, men de er slitsomme å slåss mot. Vi paralyser... Oi, det er en ny uran. Paralyser, rapper og bare slitsom trit. Oh my god. Det er taket her. Snart bare tenner jeg på hele huset. Får du ikke til å bygge tak? Jo, men dette ned hele tiden. Ja. Feels bad, man. Frustrerende. Du skulle hatt ferreforholding, vet du. Men det gjør bare at jeg tar mindre damage, sant? Ja. Jeg tror hvis jeg har ganske ferreforholding, så tar det ingen. Jeg har bare ferreforholding 1. Ja. Hva er her for noe? Yey! Lapras! Nei, det er noe. Du kan svømme på vannet. Hyggelig. Det er kjekt. Å, så nære. Så nære. Bli ferdig med det der forbannet taket. Ser i hvert fall ut som noe da. Deep Ocean for 3 ganger da. Please. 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 Nei. There's no lugia today. There's no. Kanskje vi skal ringe til Ruben? Eller han til Holsen. Ja. Kan ikke snakke deg av døren, vet du. Jeg vil ikke at han skal være med på gleden av pinnen. For da kommer han bare til jeg var ikke så fant det. Nei, det var bare... Kanskje vi må ha... Et lite hei fra Ruben her, liksom. Sånn at det virker som han er her, sant? Og så... Han kommer til å si at det ikke tells, for han var ikke med på episoden. Ja, sant. Du må fjerne han, for det... Slette oss selv, fordi han var ikke med. Ja. Formelt klager ble sendt inn til YouTube-Norge. Og så vinner han. Ja, selvfølgelig han, ja. Men vi bryr oss sikkert ikke av det. Jeg er ferdig som han. Jeg flyr videre, nei. Da var det mer sånn, ja. Ok. og der er den byen der, ja. Ok. Men I'm gonna go fly past this town. Her har vi vært og luta seg. Cirka alle byene. Det er i hvert fall innenfor 1000 radius, ass. Hvis ikke jeg har gjort det, så vet ikke jeg. Der er det ikke mye igjen, nei. Da er det meste fjernet, tror jeg, er relativt sikker på. Min drøm er egentlig å finne en ordentlig icebiome, men jeg var der en gang, men så baila jeg av en merkelig grunn. Hvorfor gjorde du det? Jeg husker ikke. Der var det jo masse spenstige greier. Kanskje du hadde lite liv, eller? Jeg tror det. Men ja, det er jo ikke et biome vi ikke har vært sånn kjempemye. Ja, jeg har ikke melket den ordentlig. Masse Pokémon der også. Jeg drømmer om dette taket her, jeg. Ja, hvordan går det med deg? Det nærmer seg veldig. Jeg har 1 eller 2 radar igjen. Så jeg... Ai. Endelig! Her kan jeg se Preben har gjort det trangt, ja. Ja. Han bare spist opp litt av veien. Jeg kan godt fjerne da, så det var ikke... Det var bare... Det var bare dekor? Ja, det var... Jeg lagde den ene delen, sant? Så bare, jeg kan bare prøve, og så... Jeg har søkt i kommunen til å bygge utover offentlig eiendom. Har ikke søkt om en dritt. Her er det prøv og fått livelse-taktikken. Ja. Jeg er inne for det. Det er Ruben som kommer til å klage uansett, så. Åh, jeg fant Snowbiome for første gang ever, tror jeg. Nice. Her har jeg aldri vært før. Jeg skal bare se om det er sånn Floats and Tiger her også. Åh, her vil jeg gå ned og se rett egentlig. We're going in for landing, boys. Jeg er i Kåltaiga. Når man løper rundt her, så er Pokemon spawner etter hvert. Der har vi ikke vært. I hvert fall veldig lite. What the fuck? Ja, det er bare å prøve. Hva skjer, Dennis? Nei, jeg fant noe kult nå. Ok. Da... var det... Snow? Tiger, Cold Tiger eller noe sånt. Ja, Cold Tiger. Det var dritkul den her. Nice. I'm a catch that shit. Så sykt mye Magic Carps og Goldine her. Jeg blir ør i huet mitt. Magic Carp. Goldine! Magic Carp. Goldine! Magic Carp. Goldine! Magic Carp. Magic Carp. Magic Carp. Just Så pass dere da. Jeg skal ned i det hølet der og se om jeg passer inn. Diva. Hva er det skal for noe? Skal prøve å se om jeg kan drukne med Lapras. Ja, Jan! Det var episoden vår i dag. Hei, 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 hei. Hei da. Åh, takk for å se på. Ha det! Ha det bra. Ha det. Sondre, i neste episode kommer Sondre til å drukne. Det finner han ut veldig snart. Ha det.